Da setter vi i gang igjen på neste time, og jeg ser at nå skal dere se snart òg, kanskje. Prøv igjen, da. Der kom det. Vi må prate litt grann om de her problemene, og så skal vi ta litt eksempler og sånn. Før jeg kjører eksemplene, så kan vi bare forklare det her med relaying en gang til. Altså, en e-posttjener, den har ansvaret for sine egne brukere og skal bare sende e-post for dem. Men hvis den er et relay, så betyr det at den tar imot e-post fra andre folk og sender det videre hvor som helst. Og hvis, la oss nå tenke oss at høyskolen var et sånt åpent relé, da, som vi sier på norsk, så betyr det altså at en spammer kunne ha sendt e-posten til vår e-posttjener, som ville sendt den videre. Altså relayen. Og det som er ulempen med det der for oss, da, er jo at vår server ville stå og sendt spam. Og grunnen til at spammeren har lyst til å gjøre, er at e-posttjeneren vår i utgangspunktet har et veldig godt rykte. Det er mange som stoler på vår e-posttjener. Så derfor så er det attraktivt for en spammer å gjøre det. Så derfor har man sånne regler at en e-posttjener, den har kun lov til å sende videre e-post for et gitt antall domener. Så her på høyskolen så kan du sende e-post fra himolde.no. Kanskje bort på Møreforskning bruker serveren vår. Og kanskje noen andre eksempler. Men hovedsakelig så er det altså de som ligger under himolde.no. Hvis du prøver å sende en e-post fra Glamox og via vår server, så vil den bli stoppa. Men det dere ikke må misforstå det her som, det er at en e-posttjener har selvfølgelig lov til å ta imot fra hvem som helst. Men her er det altså snakk om å ta imot og sende videre. Men de e-postene du faktisk skal ta imot, de tar du imot samme hvor de kommer fra. Tar du det imot. Men som sagt, hvis noen prøver å sende via oss til en tredjepart, så er det vi skal stenge ned det og stoppe det. For hvis ikke, så kan vi misbrukes til spamming. Så det skal vi prøve nå. Så nå tar vi noen eksempler før jeg skal snakke om andre spam-teknologier. Det første vi kunne prøve å se på, Mutt er det et program som heter. Og det er et kommandolinjeprogram for å sende e-post. Dere kan installere det sjøl hvis dere vil. Men det er i hvert fall en enkel måte å skrive en e-post med. Når du kommer inn der, da, så må du kunne en del snarveier, og M starter opp en ny e-post. Så ser dere her nede at det blir aktivt. Og så kan du skrive den du skal sende til. Og et emne. Og så når du skal skrive kroppen, så får du opp nano. Hei, ha det. Og når du er ferdig, så ser det sånn ut. Hvem sendes det fra? Jo, det er root, for at det er den brukeren jeg er akkurat nå. Det var prøvd å sende til en gmailadresse med et emne, ingen på kopi, og det står det er ingen signering eller sånne ting. Og så attachment. Og denne attachmenten er rett og slett den teksten som vi skrev. Så hvis jeg trykker enter nå, så får jeg se den igjen. Trykker jeg Q, så kommer jeg tilbake hit. Og når jeg vil sende det, så trykker jeg bare yes. Og da er den sendt av gårde. Og hvis du vil ut av mutt igjen, så trykker du Q. Så dere får behov for mutt litt seinere. Det var derfor jeg bare nevnte det nå. Dere trenger ikke bruke det akkurat med en gang. Og så lurer dere på da, hvordan gikk det med den her e-posten? Det var egentlig det jeg skulle frem til. Nå har jeg sendt en e-post. Egentlig så kan dere tenke dere at du satt med et fint verktøy à la Outlook og skrev det her, og så lurer du på hvor ble den sendt, kom den frem, og så videre. Og da vet jo dere at i var logg, der ligger all logging, og hvis dere fortsatt kjører Exim, og det gjør dere, så ligger det i Exim 4, og der er det en som heter mainlog. Og så hvis dere tabber litt, så vil dere se at det ligger masse gamle filer der òg. Men den siste som er aktiv, den heter mainlog.
Og den kan du åpne, og da vil du få litt informasjon om hva som har skjedd. Hvis du går på slutten av den, så nå skal jeg ikke bruke så mye tid på den, men du kan se at her er det et eksempel. Hans FN Gmail, SMTP-error from remote mail server, host Gmail, han sa at your system has detected, our system has detected that this message is likely unsolicited mail, altså spam, så den ble ikke mottatt. Og det er måten hvis dere prøver å sende, og bare sjekke etterpå om det kom frem, så åpner dere logfiler. Hvis dere hadde sendt til en studieadressen deres i stedet for, så hadde det sikkert gått bra. Eller kanskje alle blokkerer oss, og da kan vi bare leke oss internt i kurset. Det får vi nå se på. Men så det var et eksempel. Du kan bruke MUT til å skrive e-post. Og du kan se i logfilen om den ble faktisk sendt. Og det er fint og praktisk, men nå skal vi prate SMTP litt. Og jeg skal først sende en e-post via vår server. Jeg tror den heter mail.himmole.no. Den er kjent under mange navn. Den reagerer vel også på outlook.himmole.no og så videre. Og SMTP der, det er bare i stedet for å skrive port 25. Så det jeg egentlig er nå, det er også en... Nå leker jeg at jeg er Outlook. Jeg leker at jeg er en e-postklient som tar kontakt. Og da når jeg tar kontakt, så får jeg svar fra Malle. Og dere ser at den kjører Extended SMTP. Programvaren er en helt utdatert sendmail. Og klokka ifølge den der serveren er 13.38. Og det er kanskje noen som synes det er feil, og det er selvfølgelig et kvarter feil. Så IT-avdelingen sliter litt med enkelte ting. Klokka. Og så skal du si hallo. Og da var det hello. Og navnet på din server. I det steget her så går det an å lyge, men det anbefales ikke. Fordi at etterpå så vil en del servere gjøre et oppslag for å sjekke IP-adressen din om det her er sannsynlig og sånn. Og hvis du lyger da, så blir det ofte blokkert. Og så sier han hallo til meg, og sier please to meet you. Sånne ting som please to meet you og sånne ting, det er bare programmererne som har syntes det har vært gøy. Så det er ikke noe del av protokollen. Det som er del av protokollen er det her. 250. Og den, alle de statuskodene der nedover, det forteller hvilke ekstra ting den støtter. Så for eksempel ser dere her at den støtter 8-bit. Den støtter autentisering med forskjellige protokoller. Så en verb der nede, ja, pipelining, ja. Men i alle fall, vi kan bare fortsette. Husker du det neste, det var mail from. Nå holder vi altså på å lage konvolutten her. Og mail from, der kan du nok en gang lyge da, som sagt. Men her er det enda viktigere at du skriver sannheten. Så i det tilfellet her så skal jeg si brukernavnet mitt på himmelen.no. Og så sier han at det var supert. Og så skal jeg sende det til gmail.com. Og det går bra fordi at det her er vår e-posttjener. Den, vi er på samme domene som den, så det her er min e-posttjener, så den tar imot e-posten jeg sender til den, og sender den videre til Gmail. Så nå er det ikke vi som snakker direkte med Gmail, men vi snakker med e-posttjeneren vår, som sender det videre. Og den synes at det der var bra. Da sier jeg data. Og da sier den fra at, ja, skriv inn mail du, og slutt meg linje med punktum. Så da kan jeg skrive from... Så for moros skyld så skal jeg lyge der. Hans FN at drømmer om at jeg jobber på MIT, kanskje. Subject. Hallo. Og så orker jeg ikke fylle noe mer, så tar jeg blank linje, og så skriver jeg kroppen. Test igjen. Og så den siste punktummet for å sende av gårde det der.
Message accepted for delivery. Og så tar jeg quit. Og så er vi ferdig. Det som er morsomt nå er å se om den her faktisk kom frem til Gmail. For nå var den jo veldig, manglet masse ting, men vi kan jo gå og se om den... Nei! Den kom frem, gitt. Vi kan se på den. Skal vi se? Sånn. Og da står det... Se på avsenderne, dere! Jeg sendte den fra LPC 161 via vår server. Og så står det hansfn@mit. Jeg har fått meg jobb der. Ja, ok. Så det, nå har du skjønt at det her kan du lyge som bare F. Det går ikke an å stole på e-post i det hele tatt. Men så går du opp på den trekanten, og så sier du vis originalen. Og så ser du at received from LPC... Ja, ok. Så det er ikke så veldig sannsynlig at den kom fra MIT allikevel, det her. Ja, nok om det. Da skal vi ta og gjøre det samme en gang til. Men vi skal snakke med UiB sin server, som jeg tror heter SMTP UiB. Og nå skal jeg nok en gang prøve å sende e-post til min Gmail-konto, men via UiB sin server. Altså en server som ikke har noen tilknytning til oss å gjøre. Jeg skal prøve å bruke den som et relay. Jeg skal prøve å sende e-posten videre. De kjører da litt mer moderne programvare. Xeam 4. De klarer å ordne klokka ved Universitetet i Bergen. Og vi sier hallo til dem. Og de har en ting som er veldig bra. De støtter Start TLS. Du kan få en altså, kryptert forbindelse til dem. Det kunne de ikke til vår server. Men nok en gang. Mail from... Recipient 2. Så nå skal jeg prøve å bruke de som et åpent relé. Og få de til å sende e-posten min til Gmail. Og da sier de selvfølgelig ikke pokker. Husker 500-kode er en permanent feil. Og de sier fra rett og slett at hallo, du er ikke autentisert. Så du får ikke lov til å bruke vår server til hva som helst. Og hvis du har lyst, så kan du lese på den siden der om hvordan du kan autentisere deg. Og så kan, nå er det bare å avslutte. Dette gikk ikke bra. Og sånn som det her, kan dere teste relaying. Dere kan altså ta kontakt med en e-posttjener som ikke er deres egen, koble til den og prøve å sende e-post til en tredjepart. Hvis dere lykkes med det, så er det en åpent relé som dere har pratet til. Og de er i deep shit. Sånn skal man da i utgangspunktet sjekke sine egne servere. Hvis man, altså av og til så konfigurerer man opp noe, så lurer man på, har jeg gjort det rett? Altså det var 10.000 valg, har jeg gjort det rett? Da har du en server utenfor systemet ditt, og så tester du din egen server om den er et relé. Så det er jeg litt opptatt av, at vi ikke bare tror at ting virker, men vi tester det. Vi skal hoppe tilbake til denne e-posten som jeg fikk fra... Ja, for nå har jeg ikke tenkt å si noe mer om åpne reléer, det forholdet det der. Og dere har sett meg gjøre det på kommandolinja, og noen av dere har sett mutt. For den her fra Gmail, den har noe interessant. Så vi ser at den var mottatt fra LPC 161 av Molle. Ja, det var den mail.himolde.no som jeg snakket til. Den heter også Molle. Og så ser vi at den her, da blir igjen, hvis vi hopper over noen linjer nedover her, de skal vi komme tilbake til, men hopper opp til den der. Received from Molle by mxgoogle.com, så det var ikke noen flere hopp der, den gikk direkte dit. Men mxgoogle.com, den gjør et par sjekker. Og det første den sjekker, det er om er det noe SPF her. Og det vet ikke dere hva er, men jeg skal fortelle det om et litt øyeblikk. Men det er også en måte å sjekke om den her serveren er godkjent til å sende e-post. Og da står det her at de fant ingen informasjon. Så de vet hverken om den var godkjent, eller, altså den er ikke godkjent, men de fant ikke noe motsatt heller. Så det er ikke noe ekstra sikkerhet der. Og så sjekker de om det er autentisert, og det var det heller ikke. Så den SPF skal vi komme tilbake til nå. For du har
Altså, når du sender av gårde en e-post, så kan du lyge om alt. Ikke sant? Så for å hindre den lyginga, så kan du bruke en av de fire valga der. Eller egentlig bare tre, da. Du kan bruke Sender Policy Framework, SPF. Det den gjør, er at den sier at for mitt domene så er det kun den serveren med den her IP-adressen som har lov til å sende e-post. Så hvis det kommer noen andre og sender e-post på vegne av meg, så skal du slette det. Altså, du må, hvis du bruker SPF. Sender ID, det er en dårlig, nei, ikke dårlig, men det er en avart av SPF som Microsoft lagde. Så den kan dere egentlig på et sett og vis glemme, men noen ganger så vil dere se at det brukes sender ID. CSV, Certified Sender Verification, kanskje? Eller validation, kanskje. Certified sender validation, ja. Det er ikke så nøye. Det er samme type rammeverk, men som sannsynligvis er på vei ut. Men dere vil se det snakket om noen ganger. Og så har vi de tre første der ganske like. Den siste, den er domain keys. Den er annerledes, for det den gjør, er at den sjekker ikke avsenderen, men den signerer selve meldingen. Altså innholdet i konvolutten. Den tar rett og slett og bruker en nøkkel som den henter fra DNS, som vi ikke har pratet så mye om, og bruker den nøkkel, eller, la meg si det på nytt. Den har en privat nøkkel som den signerer meldingen med. De som mottar meldingen kan hente den offentlige nøkkelen ved å gjøre et DNS-oppslag, og dermed sjekke om signaturen stemmer. Og hvis signaturen stemmer, så vet jeg at, aha, jo, den e-posttjeneren der, den har faktisk ansvaret for den meldingen som ble sendt. Så domain keys, den signerer meldinger og sjekker signaturen, mens SPF, den sjekker rett og slett om den serveren som sendte meldingen har lov til å sende for den. Og ja, skal vi sjekke igjen da? Så på Linux så bruker vi som regel DIGG. Det har jeg sikkert vist dere kjapt før. DIGG for å gjøre et oppslag. Og så av og til skal man si short bak for å få litt mindre informasjon. Så avføringen for himole.no er det der. Det er webserveren vår. Ok. Så MX-en for oss. Så hva er MX? Jo, det kommer vi tilbake til, men det er mailserveren. Mail Exchange. Det er dike. Så det er spamløsningen til Unet, rett og slett. Men hvis vi gjør sånn som det der, da får vi tekst. Og dere ser at der var det bare en ting. Skal vi se. Og det her er offentlig informasjon. Altså alt som ligger i DNS er offentlig informasjon. Og akkurat den nøkkelen der, den har ingenting med spam å gjøre. Det er faktisk en måte å si fra til Google at vi eier det domene. Det er derfor det er sånn Google Site Verification. Sånn som mange bruker. Ok, så vi var ikke så heldige med det. La oss prøve et annet nettsted som jeg kjenner til. Der ja. Der fikk vi det svaret jeg var ute etter. Det er en såkalt SPF-oppføring. Altså Sender Policy Information, og den sier fra første versjonen at det her er versjon 1. Og så sier den at det som kommer det er IP versjon 4, og så kommer det IP-adressen der. Det betyr at de som utgir seg for å sende e-post fra odp.no, de må komme fra kun den IP-adressen der. Så hvis noen andre prøver å sende derfra, så vil de bli blokkert for eksempel av Google, som støtter det her. Så det er et utrolig enkelt rammeverk som stopper mye spam. Så hva er moralen her? Jo, hvis dere får dere en sånn ordentlig jobb etter hvert, skal drifte etter annet, så må dere legge til sånne SPF-oppføringer. Hvis vi gjør det samme for gmail.com, så de har selvfølgelig lagt til den her, men de har en litt mer avansert variant, for de har så mange IP-adresser, så de sender deg videre til en egen oppføring hvor alt sammen ligger. Så der ligger det masse IP-adresser som du kan bruke, som de sender fra der, rett og slett. Så hvis du skal vite hvilke IP-adresser Google sender e-post fra, så kan du slå på den der oppføringen. Skal vi se om vi klarer å få den ut derfra.
Ok, og da sier han at vi skal ha med diverse nettblokk, så da kan du rote deg enda videre ned da. Da kan vi... Så her er alle de IP-adressene som Google bruker. Ja, en av tre blokker da, dere så at det var NetBlocks 1, 2 og 3. Men det her er alle de områdene som Google sender e-post fra. Som de godkjenner til å sende fra. Og sånn kan vi holde på. Men det er i hvert fall, hvis dere får en ordentlig jobb, bruk SPF. Det var moralen. SMTP Auth, det er rett og slett bare at du må logge deg inn før du kan sende e-posten. Og da bruker du ikke port 25, men du bruker port 587. Ja. Så da skal jeg må avslutte 5 minutter før i dag, så da rekker vi akkurat å si litt om Qmail. Så standarden på Debian, det var Exim, versjon 4. Mange andre bruker Postfix. Så Exim og Postfix er kanskje de to største moderne leverandørene av e-posttjenester. Eller programvaren, rett og slett. Tidligere så brukte man det som het Sendmail, som dere så at vår server, en av høyskolen sine server, brukte. Men vi skal bruke Qmail. Og det er to grunner til det. Det ene er den gode grunnen at læreboka bruker det, så det er enkelt for dere å lese det. Og det er jo litt kjekt å kunne lese på norsk. Og det andre er at Qmail er et artig og sikkert alternativ til de andre. Det har en annen designfilosofi. Så det er på en måte for å vise dere noe annet enn det som alle andre snakker om. Exim 4, det er standard på Debian, det er masse ting der ute, dere kommer til å treffe det uansett, men Qmail, det får dere bare treffe her hos meg. Men det er faktisk mange store leverandører som bruker det, det er en god løsning. Så vi tar og installerer og leker med det neste gang, så jeg skal bare si bittelitt om det, så skal vi runde av. Qmail, det har en designfilosofi som stemmer, jeg tror dere må ta de to vinduene bak der, så vi slipper å høre på gressklipperen ute. En designfilosofi som er den samme som på Linux, at det er mange små programmer som gjør en bitteliten del av jobben, og så prater de sammen i stedet for. Det er prøver de andre løsningene å gjøre, men veldig ofte så blir det store programmer som får ansvaret for mange oppgaver. Og ulempen med det er at la oss nå si at programmet ditt trenger å ha tilgang til hjemmeområdet for alle brukere for å kunne skrive e-post ditt når det kommer e-post. Da betyr det at samme hva det programmet skal gjøre, så har du den rettigheten. Hvis det er en bitteliten sikkerhetsfeil i det programmet, så har plutselig den som klarte å finne den feilen tilgang til alle hjemmeområdene. For da at du i prinsippet da, til å ha rottilgang. Mens det Qmail gjør, det er at den har forskjellige programmer som har forskjellige rettigheter, så det ene lille biten som trenger å skrive der, det kjører som root, men alle de andre kjører med mindre privilegier. Så man har separate tilgangs- og rettigheter for hvert enkelt lille program, som er en veldig god designfilosofi. Qmail, den er litt spesiell, det er at den faktisk følger alle regler, at den følger standarden. Derfor står det her at den følger alle RFC-er. Og det kan være en god ting, og det kan være en dårlig ting. For ofte så er det jo sånn at etter hvert så utvikler det seg en ting som er på en måte, alle er enige om det, men det står ikke noe sted. Så alle andre gjør det på den måten, mens Qmail, de har bestemt seg for at nei, vi skal følge standarden, vi er samme hva resten av verden gjør, og da kan det bli litt vanskelig. Men i utgangspunktet så er det en god ting. For det fjerde så er det himla effektivt. Det betyr at du kan sette opp Qmail på en bitteliten dårlig server, og du kan behandle masse tusen e-post i timen. Dere kan merke det navnet der, Bernstein, han har skrevet mange andre programvarer som er av samme type filosofi. Modulære, sikre, effektive. Han er en litt eksentrisk programvareutvikler,
som gjør akkurat sånn som han vil, og som på en måte har gjort det litt vanskelig for seg. For han har lagd bra ting, men på en måte skremt bort folk. Så tidligere for eksempel så hadde Qmail en lisens som gjorde at Debian ikke kunne bruke det. Men nå er det ordnet, så nå får vi Qmail på Debian uten problemer. Det her er vel de viktigste programmene. Og for å kunne klare å håndtere e-posten, så må du selvfølgelig ha den biten som står og lytter og tar imot. Og det er SMTP Daemon. Og så har vi den Inject, som bare sender det lokalt. Og så har du Køa. Qmail Q. Så har du Send, som rett og slett sender fra Køa. Det betyr altså den som tar e-posten som er på vei ut, og faktisk sender den av gårde. Og den der oppdelingen i kø og i den som sender, det er noe som selvfølgelig alle andre også gjør nå, men det gjør at du kan ta imot masse e-post, og sette det i køa, så står du der og venter til du plutselig får tid til å sende det. Men det blir aldri sånn at det står og henger, Outlook står ikke og henger fordi at e-posttjeneren ikke svarer. Du klarer alltid å ta det unna. Så blir det kanskje at køa blir litt lang, men du får i hvert fall sendt det litt senere. Ja, du kan rydde køa, det er ikke så nøye. Men de her to er litt viktige. De to siste. R-spawn og L-spawn. Eller remote og local. De er rett og slett en oppdeling i om denne e-posten skal sendes lokalt. Er det noen i samme organisasjon, eller skal den sendes ut i verden? Og det er nok en effektivisering at du ser på e-posten din og bestemmer deg hvordan den skal behandles. Ja, hvis dere ser på det her fra hjemmesiden, så klikker dere på den linken nederst der, The Big Qmail Picture, så får dere opp det her. Og det er ikke så godt for dere å se noe på forelesning. Men sett dere ned og se på den her, for det forklarer hvordan Qmail fungerer. Jeg skal ikke gå gjennom det nå, kanskje jeg gidder å ta det opp neste gang, når vi sitter der på kommandolinja og leker oss litt, men det her forklarer rett og slett hvordan det fungerer. Og dere ser de forskjellige småprogrammene som har de forskjellige ansvarsoppgavene. Nei, det var feil. Hvor var vi igjen da? Nei, men vi kan åpne på nytt, vi. Det går bra, det. Konfigurasjonen da, bare for å hoppe tilbake til det, den er litt spesiell. Den havner under var lib qmail. Mens dere er jo vant til at hvor skulle det egentlig ligge hen? ETC. Ikke sant? ETC, skråstrek qmail, der skulle det ligge, men det gjør det altså ikke. Det ligger under var lib qmail. Det dere vil oppdage, det er at det er opprettet sånne symbolske lenker, som dere har hørt om før. Sånn at det faktisk, hvis dere går inn i ETC, så kan det tenkes at det ligger en symbolsk lenke Qmail der. Men den peker altså til var lib Qmail. Og grunnen til at jeg sier det er at hvis dere finner Qmail på et annet system, som ikke har den symbolske lenka, så må dere ikke få panikk. Da går dere bare til var lib Qmail. Og der ligger det masse ting som konfigurerer alt. Og alt sammen er relativt enkelt, det er tekstfiler, og det er ikke så veldig vanskelig å skjønne. Ja, de filene skal vi gå igjennom etterpå. Så for eksempel, bare for å si ett eksempel, den filen som heter Mi, det er også en fil som bare heter Mi, den inneholder en tekststreng, og det er navnet på den hosten som er meg. Ikke sant? Så på en måte det er sånn det er bygd opp. Med filnavn så forklarer hva det er, og så innholdet inni her er linje eller ti eller, ja. Så det må vi kose oss med neste gang. Alias hopper vi over neste gang. Så bare kort om Qmail på Debian. Som sagt, Qmail er lett tilgjengelig. Pakka heter bare Qmail. Dere kan godt vente til neste uke med å installere den også. Dere kan få Exim til å virke først, bare for å prøve det litt. Så venter dere, tar dere neste uke og installerer Qmail. Dere kan installere Qmail alene, men da får dere litt sånn styr med å få det til å kjøre. Så det som anbefales er å installere den pakka som heter Qmail-run. Hvis dere installerer den pakka, altså apt-get-install-qmail-run, så får dere alt dere trenger. Og så bare starter det. Tjo hei. Boka snakker om Daemon Tools.
Akkurat den biten som læreboka snakker om Demon's Tools, når det gjelder folk til QML, kan dere ignorere, glemme, fordi at vi bruker ikke det her. Vi kommer tilbake til Demon's Tools, som er kjempekult, senere i kurset. Så det kontrolleres med, siste jeg sjekket, så heter programmet QML-kontroll. Og grunnen til at det heter det er at det skal ligne på Apache-kontroll, ikke sant? Så det. Så bare vær klar over det. Ikke les det om Demon's Tools. En annen ting, hvis dere leser læreboka, så vil dere se at læreboka snakker om å opprette brukere og alt mulig sånn. Det gjør Debian for oss. Så vær så snill, ikke begynn å opprette brukere. Jeg skal vise installasjonen neste uke, så ser dere faktisk at det er en egen pakke i Debian som heter QML UID GID, som lager brukerne for deg. Så bare les det som læreboka sier om det, men ikke gjør det, for da blir det bare rot. For Debian gjør det automatisk for oss. Ja. Og så snakker læreboka om den der TCP-pakka, som heter UCSPI. Husker du aldri? Den installeres også automatisk, vi trenger ikke tenke på det. Debian gjør i det hele tatt veldig mye jobb for oss. Så læreboka gjør det på en veldig tungvint måte. Så neste uke så skal vi gjøre det som står nederst der. Alle testene i kapittel 5, 10, 6. Men jeg tror det er greit å bare utsette det til neste uke altså. Og da tror jeg er ferdig. Ja, for da er jeg ferdig. Da passer du å avslutte her, og så blir det praktisk leking med QML og andre sånne ting i neste uke.